Det vil du. Landsmøte. Petter, jeg kan gjerne sende linken til der man får de 12 konkrete landbruksprosjektene vi støtter i Malawi. Og det ikke korrupte land vi gir det her til. Tre av hovedområdene som vi gir bilateral bistand til, det landet Zambia, landet Malawi og landet Tanzania. Tre ganske politisk stabile land, men som dessverre veldig fattige. Takk. Neste taler Mathias.